Velkommen til det norske byggemøtet, hvor vi nå de neste par timene skal sette søkelyset på de seriøse og bærekraftige byggetimene, sånn som forhåpentligvis da ligger bak de fantastiske prosjektene vi fikk se litt av her. Mitt navn Ruth Astrid Sæther, og jeg skal lose oss gjennom programmet nå fremover. Jeg journalist av utdanning, men de siste årene så har jeg jobbet med kommunikasjon, og da særlig innenfor temaene miljø, klima og energi. Og siden byggenæringen spiller en viktig rolle for alle disse tre temaene, så har jeg fått lov til å jobbe med deler av byggenæringen, og jeg har møtt mange som stolte av det de jobber med, stedet de jobber på og det de skaper sammen. Samtidig så det ikke til å stikke under en stol at dere som næring tidvis sliter litt med omdømme. Gjennom media så har vi sett mange oppslag om svart arbeid, om budsjettoverskridelser, dårlig håndverk, ekstremt lav kvinneandel og dårlig rekruttering til byggefagene. Og da sitter jeg og lurer litt på da, stemmer virkelig alt dette? Sånn generelt liksom? Og hva gjør nå egentlig næringen selv for å møte disse problemene? Det skal vi forhåpentlig få mange gode svar på nå, de neste par timene, når vi skal snakke om rekruttering, om seriøsitet, og ikke minst om hvordan du setter sammen team til en byggeplass som i stadig større grad preges av digitalisering, robotisering, prefabrikering, modulbasert, og så videre. Hva vil det kreve av ny kompetanse?